Hei, jeg heter Gina Heltorp Andersen og jobber på arkitektavdelingen til Fliskompaniet. Jeg er utdannet produktdesigner og har jobbet innenfor flisbransjen i en årrekke. Og med tanke på det så har jeg en god del erfaring og tips som kan komme godt med når du skal starte din prosess. Mange tenker at et lite bad krever små fliser, men et lite bad har faktisk veldig godt av å gå over til store fliser, sånn som denne, som ikke bryter opp rommet og gir masse småkapp. På samme måte, eller egentlig helt motsatt, kan man se på store bad og tenke at ved å bruke mindre flis i soner, så kan man gjøre det mye lunere. Man kan ha en annen dekorflis bak møblet, man kan ha en zone bak badekaret, eller man kan bruke en storformatflis i dusjsonen som skiller seg fra resten av baderommet. Når vi snakker om utfliser, så snakker vi ofte om porselenatofliser. Det er fliser med ekstremt lavt vannoppsug, som gjør at flisa ikke suger til seg vann og sprekker på vinteren. Ute tar vi også hensyn til hva slags sklisikkerhet flisa skal ha. Her er det lurt å tenke på sklisikkerhet, for eksempel hvis du har en trapp. Men har du en balkong, ønsker du kanskje ikke at flisa skal være like grov. Fliseller er et supert produkt til ditt uteområde. Det kan brukes på så mange måter, om du vil legge det i grus eller rett i gresset. Ellers kan det brukes føtter til balkongen din, om det er treverk eller betong. Du kan også få nivellerende føtter, som hjelper deg når du har et ujevnt underlag. Føttene bidrar også til å drenere mellom flisene, slik at vannet ikke blir liggende, samtidig som det skaper en jevn og trygg base for flisa. I dag så finnes det keramiske fliser med ekstremt god print og overflater med etterligninger etter for eksempel marmor, skifer, kalkstein eller travertin. En keramisk flis har fordelen at den ikke har porer og må derfor ikke impregneres. Det er viktig å ta med i regnestykket når du kjøper en naturstein. Den må mettes for å ikke trekke til seg vann og skitt. En keramisk flis gjør da ikke det, og har da såpass gode print at på badet ditt vil du ikke nødvendigvis se forskjell. Ved daglig renhold av flisene dine, så er det viktig at du bruker en pH-nøytral såpe. Ofte så drar vi grønnsåpsbøtta rett fra parketten, over i gangen eller inn på badet. Men en grønnsåpe inneholder fett som vil legge igjen et slør på flisa di, som samler opp skitt og smuts. Ved å bruke en pH-nøytral såpe, så slipper du dette sløret, og det er mye enklere å vaske flisene dine over tid. Ta kontakt med oss i Fliskompaniet Studio Bergersen for hjelp med dine prosjekter.